Stavanger, the most beautiful city in Norway. Sommeren nekter å komme til Stavanger. Selv om solen viser seg av og til, så er det bare på en måte å friste og irritere litt. Se her hva dere ikke får. For dette noe varme fyller dere ikke med de så små solgløttene, og så er det alt for mye regn. Nei, det er riktig et tragisk fellesregn som Stavanger opplever nå. Skulle ønske at Stavanger kunne fått litt av varmen ifra Spania, det har jeg sagt før. Her blir det 44 grader i dag, så vi kunne godt delt litt med noe. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gul.